Fagerud, Jakobsson. Og rett i røy mål, det fint 1-0 til Hjemdalen. Ja, da gikk det 3 sekunder. Rimmer opp, Jakobsson skyter, retur Karl Lundberg og 1-0 til Sparta. Mål i Ringerike, eller mål i Stavanger, Stavanger Ringerike 1-0. Kristianske Vålinga 0-1, her 1-0 til Sparta. Men Sparta setter 2-0 med Mathias Nilsson, eller er det Emil Lundberg som styrer inn? Ja, återigen så attackerar de målet och en klubba på bara. Det är nog Emil Lundberg som satt den på och styrte in det skuddet från Mathias Nilsson. Drömmestart för Hjemdalen. Stormli prøver å trekke seg inn der, Heier, og setter 2-1, og der sitter reduseringen. Ja, bra bevegelighet, det her er mye mer bevegelighet enn det første powerplayet, og Heier gjør en fantastisk fin... Han får så mye yte, jeg tror ikke han er beredd på den yten han får heller, men viker inn resolut og får veldig mye tid å komme helt framfor og sette opp. Svar i målet der, 2-2 i stedet, og her står en stjerne. Magnus Eikren Haugen altså, setter bortepassen til Himmels, og 2-2 og like langt i Spartan Fe. Jakobsson må sette denne her. Jakobsson, Hanneborg, og Hanneborg leder, og Stjern vinner dette derbyet 3-2. For fjerde gang denne sesongen så vinner Stjern 3-2 mot Spartan.